Oi. Hvor var det jeg skulle trykke OK, Berge? Det blir i hvert fall håndball. Ja, det står håndball. Så går det OK. Ja, det er bra. Jeg går OK. Det står håndball, så bare OK. Jeg sitter jo og sett på den i en halvtime, så jeg husker den. Sånn gjør det, ja. Svein, du annonsert til å sitte her resten av dagen. For jeg vet hvor knappen er. Du, det ene målet ditt, hvis jeg burde gjøre det der. Fikk du nærbilde? Oh, yes! Ja, det var spillet, Vidar. Shit, jeg gleder meg til å se. Det er Ja, for det, jeg tenkte jeg må la den henge litt i lufta så de rekker å få kamera på plass. Så kan ikke bare dra den. Turn the head home.
velkommen til kamp. Litt sen oppstart på kommenteringen, men kampen har vært upåklagelig likevel. Mitt navn Håkon Larstad, jeg skal lede dere gjennom dette store oppgjøret mellom Pancake Ultimate og TFK 2, kan det stemme? Jeg velger å tro at det stemmer. Sånn til stillingen 1-1. Pancake har litt å bevise, de har så vidt jeg forstått tapt sin første kamp mot det helt nyoppstartet laget Breakers I forrige kamp. Det kan tyde på at enten Breakers enormt sterke, eller at Pancake kanskje ikke fyrer på alle sylindere helt enda. TFK 2 må innrømme at jeg vet litt lite om. Men de skårer her på upåklagelig vis, så de på ingen måte noen man skal ta lett på. Veldig, veldig fin scoring der opp linjen. Og stillingen 2-1. Hvis jeg var en erfaren kommentator, så hadde jeg jo hatt en skjerm eller noe som kunne fortalt meg litt om hver spiller. Det kommer sikkert etter hvert. Frem til jeg får det, så kommer jeg til å synse om at draktene til TFK enormt flotte. Veldig, veldig fin gul. Jeg liker stiliseringen på byen. Vet du hva? Top-notch drakt, 8-10. Pancake, veldig klassisk drakt der også. Her ser vi Ben for disken. Ben og Frode som backer opp linjen til... Isolasjonsspill på Ibra. Fin passning fra Ibra til Christian. Og TFK, nei, unnskyld, Pancake skår et veldig enkelt andre mål. Stillingen 2-2. Det nydelig. Nydelig, nydelig passning der. Christian, perfekt åpen. Nice passning, Christian. Ja, nei, nice mottak, Christian, unnskyld. Da kommer jeg til å være frekk når vi skal spørre Eivind. Kan du hente jakken min som ligger forbi stigen der borte? Jeg håper alle sammen blir glad for å høre på YouTube senere. Ben står klar til å navigere og fortelle alle hvor de skal stå. Og har du koll på stillingen her, Stinga? Det 2-2. Oi, oi, oi. En nær passning der. Og der kommer et veldig bra forsvar fra Ibra. Litt overambisjøs passning. Ibra fanget på linjen. Han trenger noen som kan redde han ut av det. Kommer seg ut. Passning til Frode. Passning til Ben. Ben også helt på linjen. Oi, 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 oi. Nei. Fin foran, fin lang foran. Hei, Evin. Hei. Skal du være med og kommentere? Trevlig. Glimrende. Evin Karlsen, min damer her, med i kommentatorboksen. Hva synes du om passningen? Han er fin foran. Han er litt for treg. Ja, det er ofte noe som kan skje at man mister litt fokus når du ser en forsvarer som du tror skal ta disken. Og da ikke du forberedt når akkurat kommer forbi disken. Fint mottak her, Hassan. Han spiller I Egypt til vanlig. Oi, oi. Eller nei, han spiller vel egentlig I Tyskland, men han fra Egypt. Riktig. Det et utbredt frisbeemiljø I Egypt, vet du dette? Det veldig lite omsvaret. Forsøk på en veldig fin passning. Ben her sklir for å ikke miste mer meter. Ibra. Til Ben. Det et flott forsøk. For en flytur. Jeg tror Ibra har kålet en foul, kan det stemme? Vi ser her I reprise. Her ligger Ibra. For en layout fra Ben. Det var nydelig. Men vi ser da en diskusjon på banen. Vi skulle ønske at noen brukte håndsignaler. Frode, som kaptein, antar vi, for Pancake, har steppet inn for å prøve å diskutere, hjelpe I diskusjonen. Så du noe? Jeg så ikke hva som skjedde. De som ser streamen får bruke replay-muligheten de har. Så får vi se om de finner ut av det her. Det viktig at vi lener oss frem, Eivind, så vi snakker inn I mikrofonen, så ikke folk sliter med å høre oss, eller at de hører meg alt for godt. Så hver gang du snakker, må de skru opp, og hver gang jeg snakker, må de skru ned. Da det turnover. Det Hassan han heter? Hans Hassan har disken. Til Daniel. Til Daniel. TFK har to veldig fine angrep, som jeg har sett. En blanding av litt ambisjøs kast, og litt uheldig. Nei, litt godt forsvar. Ibra plukker opp disken. Ibra til Ben. Kutter opp linjen. Jeg vet alt at det ikke var nummer 23 på Pancake heter. Disk til Frode. En nydelig breakout-passning fra Frode. Stillingen 3-2.
Det ikke noen lister printet ut med, eller en PC eller et eller annet. Jeg skulle hatt en PC der. I steiket, her får vi i hendene. Ok. Ja vel. Feil lag. Få opp. Japp. Nummer 23, James Fyros. Første indoors-turnering. Den egentlig fra Hawaii. Stilig. Det en bricket-passning her, så han kommer med han. Christian i forsvar. Så litt. Så fra Florian. Og her skal vi kjøpe to. Nydelig. Veldig fint, da er stillingen 3-3, kan det stemme? 3-3. Ja, så TFK klarer å holde følge, men tenker jeg. Veldig fin passning der. Jeg liker layout-stilen. Er det noe... Du har jo vært trener for TFK, mistenker jeg, Eivind. Ja. Er det noe forskjell i måten TFK 2 og TFK 1 har valgt å spille, som du kan se? Har du vært involvert i noen idéer på noen måte? Altså, det jo ikke til å komme fra at TFK 2 mangler litt struktur. Det nok litt for mange løp samtidig. Det en del spillere her som startet i høst, og det ingen som har spilt med hverandre. Ok. Siden noen lenger enn i høst. Men vi prøver nok å spille ganske likt. Ja. Det litt ulikt. Kjemien nok litt ulik. Vibeke til Hassan. Hassan helt tilbake med Frode. Det en vanskelig matchup å ha. Ingen hjelp å få. Nydelig forsøk på en passning. Veldig godt løp av Daniel. Pancake er flinke til å ta bort dampen. Gjør det vanskelig for Treft å komme igjennom. Yes, Frode til Ben. Ben helt på linjen der. Til Frode til Ibra. Scoring av Christian Schopke og Ibra. Stillingen er 4-3 til Pancake. Du har også, må være lov å si, spilt mot Pancake en par ganger, Eivind. Jeg har det. Kan du se noe, er det noe forskjell i måten de spiller i år i forhold til tidligere år? Dette er jo første kampen for sesongen, så man kan jo av og til oppleve endringer. Til det jeg har sett, så ser det ut som Pancake spiller på sin vante måte, med solid og... ikke noe sånn egentlig spesielt særpreget spill, en del base mot Brexia når det får mulighet. Så jeg vil si de spiller på samme gamle måte. Alright. De mangler jo Paul i år, for han har gått over til Ekeberg. Ja. Det nok noe de kommer til å samle. Oi, her ser vi Trondheim. I stedet for å ta brickmarket, så plukker vi opp disken helt bak. Det nok mangel på erfaring. Passning til Vibeke som ikke helt... Nei, det var ikke Vibeke, unnskyld. Kate. Det Kate. Som ikke helt klarer å plukke opp disken. Og Christian låser med disken nå. Boring! Nice! Ben roper boring. Kjedelig spill, takk. Det er kjempebra. Det var langt for kjedelig. Kate nå med disken, og TFK i gang. Frode caller out, rett foran kommentatorboksen. Det var 1-2. Okay. Turn over ranse. Okay. Retracted. Ja, jo. Så da så vi en call fra Frode. Etter å ha fått perspektiv fra sidelinjen, trekker han tilbake callen. Men fordi Daniel kastet og disken gikk i bakken, så har det veldig lite å si. Pancake får disken hos. Det ville vært veldig heldig. Det ville vært veldig kult.
Christian med disken. Har gjør feil her mot jeg vet ikke om det TFK 2 sitt forsvar som presser frem feil eller om Pancake opp. Oi. Det skulle litt drøftet. Oi. Her skårer de. Den hadde jeg likt å se litt mer press på. Passningen var litt for enkel. Ibra sentrale, nydelig passning til Christian Lovsov. Og se her. Lurer på om det noe surr i forsvaret til TFK, hvor de forcer feil vei. Så jeg tror forcen riktig, men jeg ville kanskje sett fra nummer 9, var det det? Arved. Mm. At han kanskje hadde litt hardere force, så det var litt vanskeligere å komme forbi. Ja. Og her går disken i taket. Da får TFK lov å plukke opp disken fra der den traff taket. Da begynner med disken der. Vi ser Hassan som plukker opp. Nå skal vi se, klarer TFK 2 å vri dette. Det nå 5-3. Oi, ja vel! Akkurat sånn vi tegnet opp, eller? Ja. Akkurat det her har dere øvd på en stund. Det var en fin hammer fra Florian til Hassan, som litt heldig med mottaket. Veldig, veldig kult. Det holder jo TFK seg inne i kampen. Det står 5-4. Vet du hvordan det går med resten av denne gruppen? Har gått med resten av denne gruppen, Evin? Jeg hørte rykter om at TFK 2 slo OSI i innledende kamp. Jeg kan bekrefte disse ryktene. Og at Brickers har slått Pancake. Det var jo det mange ville sett på som litt overraskende. Ja. Brickers er da den i nytt Oslo-lag. Som har sin første turnering. Og så vidt jeg vet, ikke har noe. Jo, de har en slags treningstid. Det en time på en ungdomsskole eller denne stilen. Så veldig, veldig imponerende at de klarer å slå Pancake. Regjerende seriemester Pancake. Regjerende seriemester. Men Brickers har gode spillere, så det er absolutt troverdig. Så da er det veldig åpent hvordan gruppa kommer til å gå. Ja. Da er det jo, det er jo absolutt ikke opp. Oi, stall out her. Frode klarer å telle til 8. Så han får disken. Disk til Ben. Veldig tett forsvar der. Det her er... Det må vi snakke om. Tredje gang jeg ser noen løper rett inn i Ben. Og Christian med nydelig fotarbeid. Det er 6-4. Veldig, veldig fint angrep der fra Pancake. Veldig god tålmodighet. Fine føtter. Da ser vi passningen igjen. Nydelig passning der. TFK prøver å putte to stykker i zonen for å stå en på hver side og stoppe sånne passninger, men løpet ble rett og slett for raskt. Ja. Da er det 6-4. På andre banen så er det NHH mot TSI, hvor NHH da leder 9-5. Det er vel ikke et helt uforventet resultat. Det er jo også i min gruppe. Det er jo noe jeg kjenner jeg har lyst til å observere. Vi ser Kate med disken til Daniel, var det så? Martin. Martin, unnskyld. Til Hassan. Fin give and go. Veldig fint. Og ser etter en overhead. Da har Pancake 3. Pancake har 4 i zonen. Pancake spiller da zoneforsvar. Ja, er det? Det må jo være det. Det er et slags merkelig halvveis zoneforsvar. Kate står bak i zonen og prøver å være sneaky. Har dere trent på å spille mot zoneforsvar, Evin? Det har vi dessverre ikke gjort, så det blir... Hvordan... Oi. Da klarer Pancake å stresse TFK nok til at de mister disken, og Pancake er tilbake i angrep. Oi, litt under. Nei, ta tiden, bruk tiden! Nå skal vi se. Til Hassan! Nå må vi finne ut hvem. Florian til Hassan.
litt uheldig offense der av Pancake, men veldig fint forsvar, og det der kan bli vanskelig å slå hvis de klarer å sette det opp konsekvent. Ja. I hvert fall hvis man ikke har noen på laget som vet hvordan man skal spille mot det. Jeg tror en del av TFK-spillerne har erfaring med zoner fra tidligere steder, rett og slett, men kanskje ikke inndørs. Inndørs-zonen jo litt annerledes enn mange av disse, er kanskje utendørs-spillere hvis de har spilt tidligere. Er nok det. Ja. Hva ville du likt å se mer av fra TFK-laget nå? Du har sett de spille litt. Er det noe du synes sånn, ja, dette er opplagt det de kunne gjort bedre eller dårligere? Eller? Hvordan kan de sørge for å vinne den nå når de nå ikke akkurat leder kampen? Jeg synes de spiller rimelig bra i forsvar, og klarer jo å presse Pancake til å gjøre feil. Men det blir noen av flyten i angrepet, hvor kettene kommer litt opp hverandre. Folk løper litt i veien for hverandre. Her ser vi TFK setter opp det der, jeg tror dere kaller det jungel. Det gjør vi. Det har to stykker, men Floren får ikke helt med seg at Ibra beveger seg, følger ikke etter, og passningen kan gå på utsiden av han. Ja. Men det er godt forsøk av TFK, riktig ting å gjøre i forsvar. Absolutt. Godt angrep. Floren blir delt mellom to forsvarere og klarer ikke helt å henge med i svingene. Veldig, veldig godt plassert av Ibra for å sikre seg at han er i dødsonen før han beveger seg. Fint angrep. Ibra jo veldig rutinert og veldig raskt og vanskelig å markere. Det stemmer dessverre. Det vet alle som har prøvd. Ja. Det unner ingen. Da er det TFK tilbake i angrep. Stillingen er 7-5 til Pancake. En annen ting som TFK sliter litt med er støttepassningen, eller dump som vi kaller det på. Oi, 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 oi. Så er det bra forsvar fra James. Og Pancake får nok et angrep. Så når TFK ikke klarer å spille trygge passninger bakover og får resa disken, så er de nødt til å ta de riske passningene oppover? Ja. Da blir det, går det ofte som du ser nå. Ja. Ibra med karakteristisk forehand break. Oh. Og fint løp og mål. Det var ikke helt følelsen av at man stoler på forcen. Det ser litt ut som forsvarerne som er ute og løper, prøver å ta vekk begge sider. I stedet, ja. Det er fort gjort å bli lurt når Ibra kommer inn i et sånt løp som et sjutall. Så er det fort gjort å bli lurt til å gå litt for langt overfor breaksida, og ja. Da blir man slått på offensida. Jep. Ja, det er vanskelig. Veldig godt løp til Ibra. En veldig rutinert og god spiller i Norge. Absolutt en av grunnene til at Pancake har hatt diverse seriemesterskap og Norgesmesterskap i boksen. Ja. Er det noen de mangler? Jeg ser det. Både Anna og Karoline er fraværende. Man må oppleve til Kete ikke her. Bra løp. Ja, fint. Er det isolasjonsspill vi spiller her nå? Vi spiller horisontalstak. Horisontalstak? Det er ikke vanlig TFK-spill, egentlig. Ja. Oi, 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 oi. Florian får akkurat reddet ut fra Ivar sin hånda. Og så Hamra. Litt for lang. Litt for lang. Der ser vi TFK kanskje blir litt stresset. Vi kunne hatt godt av å bruke litt lengre tid. Men når du, som du sier, når du ikke har en sikker dump, så blir det vanskelig å føle at man kan bruke tid. Det vi ser i... Ah, du skal gå tilbake. Var det noe? Vi er litt usikre på hva som har skjedd her. Men det ser ut som Ben får disken tilbake helt nederst. Kan det være en violation call eller travel eller noe annet på... travel festen. Kanskje. Ja. På den andre banen ser vi at stillingen er at NOH leder 11, mens Tromsø har 7. Det er jo en... begge de to lagene er kanskje noen av de som man ville forventet var litt svakere, men mitt lag spilte mot NH tidligere. De skal man absolutt ikke regne ut fra en, hvis man skal spille mot dem. Oi, sånn. Her ser vi litt akrobatikk.
løper. En violation call. Ben kommer seg fri under merkelig merkelig det var det må ha vært en typisk sånn det må ha vært et eller annet men ikke helt sikker på hva det var. Nei. Jeg vet ikke om vi har god playback av akkurat det som skjedde rett før playbacken som vi så nå så var det et kaotisk der Ben kravlet under beinet på nummer 9 på TFK som heter Arved. Vi kaller foul, pancake for disken tilbake. Og så skal vi se hva som skjer. Oi, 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 Ibra bare løper og hopper. Det et mål. Da vi kampen, hørte vi kampen var over på nabosalen. Det betyr at det antagelig enten, ja, den kampen er over, NHH har vunnet en kamp. På vår sal er det nå, det begynner å se litt mørkt ut for TFK sine comeback-sjanser. Hva tror du? Det gjør nok det, men Pancake et veldig sært lag. Det var vel ingen som hadde forventet at vi skulle klare å slå dem. Nei, men det er gøy å se at i hvert fall i begynnelsen av kampen var det veldig jevnt. Jeg synes vi har gjort en veldig bra kamp og gitt Pancake store utfordringer. Nå ser vi Pancake setter opp en zone her, tror jeg. Kan det? Nei. Nei, det bare en poach fra... Merkelig, merkelig oppsett. Jeg tror kanskje det var en zone. Jeg tror det var en zone. Den passningen fra TFK blir litt for unøyaktig. Ja. Hvis den hadde vært en blade i stedet for en høy backhand, så hadde den nok... funnet Vibeke i midten, men... Kristian med disken. Kristian livsvalg med disken. Frode med disken. Frode også livsvalg med disken. Ibra med disken. Ibra farlig med disken, men farligere i endzonen. Nå skal vi se, nå ser det ut som det er tre stykker i endzonen for TFK. Ser ut som en litt... En overbefolket jungel. Ja. Ja, nå ser vi her. Frode med disken til Kristian. Ingen pancake-spiller i endzonen. Jo, nå er Ibra alene. Dette kan jo ikke gå bra. Frode, nydelig breakpassning til Kristian, og det står 10-5. Kristian Lovso med, det må være sitt fjerde mål eller noen stil. Kan godt hende. Her spiller Pancake rolig og tålmodig, og spiller seg, får ikke det umiddelbart målkjanser av TFK, men spiller rolig disken videre og skaper til slutt. De tjenestene du trenger. Det er ofte den forskjellen man ser mellom erfarne lag og litt mindre erfarne lag, er at når ting blir rotete for erfarne lag, så stopper de og bare tar tre passninger sidelengs for å få ryddet opp i spillet sitt, mens kanskje mindre erfarne lag prøver å presse gjennom og pushe gjennom kaoset. Kan du være enig i den påstanden? Absolutt. Oi, oi, oi. En fiffig passning. Så er vi... Vi har funnet hull i zonen til Pancake. Det er noen hull i zonen til Pancake. Hvis man har kastet. Oi, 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 oi. Men det krever en veldig... Det krever mye mer nøyaktighet å spille mot zone. Ja, presisjon i kastene. Og det, spesielt hvis man ikke har spilt sammen, så kan man jo av og til slite med å vite hvor den andre personen kommer til å være. Ja. Så ser vi Ben med disken. Er det den eldste... Wait, han er det ikke wait. De er gode. Skal vi starte en kamp? Da får vi prøve å holde fort alene. Her er TFK satt opp en såkalt jungel. Og Pancake finner ikke umiddelbart åpningen. Da gjør de en feil, faktisk. Så selv Pancake, tålmodige Pancake, kan bli for utålmodige. Så får vi se om TFK kan utnytte den feilen. Pancake setter opp sin egen zone. Endrer med høy blade til Florian. Så de spiller noe videre, men den ble... Oi, hva skjedde nå? Den ble litt for lang. Og det ser ut som Arved har fått seg en smell.
i kinnet. Så det tydeligvis en foul call, som ikke har fått med meg hvor det skjedde. Så Arved starter med disken utenfor målsonen. Spiller inn i midten. Martin leter etter muligheter, og klarer å få den til Endre I målsonen. Der det mål til TFK. Så Endre klar til å hive pullen til Pancake for ett av de siste poengene I kampen. Ben med disken til Christian. Har Ibra langt, men velger å se etter Ben på dumpen. Til Theodor. Og fin skuber til Ben. Som igjen velger den trygge muligheten. Ibra I midten. Velger ikke den trygge muligheten, men prøvde seg på en skubur til Christian I zonen der, men den ble litt for unøyaktig. Da kan TFK starte. Florian ledig og får disken. Og Kate ledig, men Florian ser heller etter Endre, som får disken I en farlig posisjon rett utenfor målsonen, tror jeg. Men det noen som mener at han var inne. Og der var tida ute. Det betyr at dette siste poenget. Og Pancake har vunnet kampen. Der blir de faktisk enige om at det mål, og at de mener at Endre var inne. Ja. Så dette blir da siste poeng I kampen. Hvis TFK klarer å score, så blir det 10-8. Men de trenger fortsatt enda et poeng for å få få point cap, sånn at de vil spille til 11 poeng da. Litt med å finne muligheter her mot TFK. De klarer nå å hive en skubber og avgjør kampen. Så da tror jeg takk for meg, og snart vil vi starte neste kamp, men dere får holde streamen.